Fordi jeg synes det kjempemessig med hen, men jeg jo, i og med at jeg har finsk som morsmål, så jeg vant til et kjønnsnøytralt tredje person pronomen som hen, og det norske hen jo, det har kommet fra finsk, altså via svensk. Og hen synes jeg kjempefint, fordi det faktisk tredje person entall. Men jeg blir provosert, og jeg blir litt sånn at hvor kjære skal dere være når de ønsker å bli referert med de og dem. Og nå leste jeg en sak, var det på NRK, det var hun gode kollegaen min, hun skjønne norsklæreren Vilde, som sendte meg, liksom at lese hvor rart det ser ut når du skriver en artikkel, og så refererer du med de og dem i tredje person entall, fordi det er liksom en særing som ikke er mann eller kvinne, krever å bli referert til med de og dem. Mm. Og da tenker jeg, det er sånn, da kaller jeg det som I'm special-syndrom, at jeg er så spesiell at dere skal liksom bruke helt egne pronomen for meg. Og da blir jeg litt sånn provosert, for jeg er litt sånn en stor tilhenger av normativ grammatikk, grammatiske regler. Mm. Sånn sett, altså, tenk at du er så sær at hen ikke er bra nok for deg, at du skal bruke de og dem, selv om det egentlig er flertallspronomen. Og da blir jeg liksom... Ja, det er sånn pronomen-tyranni, da. Det er jo det at hva man også har lyst til å bruke selv, men da også krever... At alle andre skal bruke det om deg. At du er så spesiell, din seksualitet er så innmari spesiell. Men det er jo i Kanada så har du innført et lov på det her, som at du bryter loven hvis du ikke gjør det. Oi, oi, oi. Tror jeg. Og det er jo det Jordan Peterson har slåss og har hardt mot, liksom, at, okay. på at du... Du bryter rett og slett loven. Ja, altså, da hadde jeg nesten oppfordret til sivil ulydighet. Ja, du må jo nesten gjøre det. Så ja. Hvis mange nok gjør lovbrudd, hva skal du gjøre? Skal du bøtelegge alle, eller bure alle inn? Og så,